Ja, ja, da er vi på litt sånn trommeinnspilling her. Vi er i studio og spiller en trommer akkurat nå. Her har vi jeg sitter og ratter litt. Her har vi studio nummer to. Da sitter jeg også og kåler litt. Mens Nico spiller en trommer, som innpå der, så sitter jeg og lager en ny låt. Og det jo alltid litt artig det også. Så det blir litt sånn kaos. Over. Det jo litt artig. Jeg prøver å forstyrre Nico litt da. Sånn er det. Øve. Vi må øve også. Ja, det var dritt. Ja, ja, her den koselige greia jeg skal bruke. Hva da, Nico? Hæ? Fine trommer! Ja, ja, ja. Kan døttere gjøre hans. Altså. Ja, nå jeg Lassi i action. Jævla dag, vi på dag tre nå, ikke det? Jo, dag tre. Ja, det vanskelig å regne for deg, rocker, når du skjønner. Så da det fredag da, så vi har klokka nå. Det kan vi vel... Jeg synes vi fortjener på... Ja, nå fortjener vi det. 6:30 på fredagen. Og fortjener en liten pils, synes jeg, etter så lange dager som jeg har hatt. Det en jævel låt igjen. Og den jævel, altså? Den blir jævlig. Det som deilig at Nico som spiller med den. Det kommer til å være 12, 13, 14, kanskje 15 minutter. Jeg ikke helt ferdig med den da. Så jeg gleder meg veldig, veldig til å få den ferdig. Jeg også. Eller til å bli ferdig gleder jeg meg til egentlig mest da. Ja. Ikke begynne. Bare å få spelt inn all den dritten her nå, så... Ja, ah, fy fader, det blir moro. Nå drar vi til Danmark og mikser og noe sånt. Så... Også når den ferdig da, så skal vi feire enda mer. Det gleder jeg meg til. Da blir det ordentlig feiring. Da blir det noe jævlig feiring. Fy faen. Så skal vi bare si... Da vet folk jo noe i hvert fall fra nå, og så kan vi skåle. Cheers, mate! Cheers! Bye bye, baby. See you on stage. Ja, det gjør vi. 6 nei, 6 7 og 7.